Ja, Øystein, når jeg går inn på denne teatersjappa som heter Helvete, så blir jeg jo møtt av en kappekledd modell som står I døra med en fakkel, og på bordet så ligger en knokkel og en dødningeskalle, og veggene prydet med omvendte kors. Hele denne sjappa besatt av djevelen, eller? Meningen jo at folk skal bli skremt når de går inn, men de har jo visse interesser for å si om, og hele sjappa en del av livsstilen vår. Så vi kjører løpefilter. Vi har et band som heter Mayhem, og vi har et plateselskap som heter Death Like Sirens, som går inn under et stort hele. Og målet med hele det å spre mest mulig skrekk og ondskap, og det gjør vi best for å drive på måten vi gjør nå, hvertfall for vår del. Hvorfor skal dere spre av den skrekken? Altså, det rett og slett for ondskapen, egentlig. Det ikke noen for en. Vi utrolig fascinert av død og fordervelse og mørke og alt det der. Det vårt liv og død. Hvis folk lar seg skremme av det, så det bare fett.